Det er fruktbart og frodig på Øst-Madagaskar, og folksomt er det også. Landsbyene ligger nok så tett langs kysten og innover i landet. Der kommer Koto. Han skal visst hjemover nå. God dag, Koto. God dag, pastor. Skal du ikke snart begynne på skolen, du som er så stor? Jo, men far gir meg ikke lov. Jeg må jo gjete kveget hans. Far sitter i skyggen hjemme. Det var godt du kom, Koto. Kveget er utålmodig nå. Det vil ut på markene. Borte ved skolen samler barna seg. De leker og synger og har det ubegripelig moro. Skal vi se hvilket lag som er sterkest? Det ringes til morgenandakt. Imens rusler Koto utover markene med kveget. Pent på rad og rekke må dere gå. Jeg tror jeg stikker bort på skolen en liten stund. Forsiktig nå, så de ikke hører meg. Kan du vite hva de har om i dag? Rett som det er, gjør Koto slike små visitter bortom skolen. Og han begynner å drømme. Den som bare kunne komme på skolen. Kanskje jeg kunne lære å lese og få fine klær. Men pliktene kaller. Best å få inn dyrene nå før tropemørket kommer settende. Det er så trivelig når det støtes ris. Det betyr at matlagingen er i gang. Kanskje det var lurt å vaske seg litt før kvelds? Pekefingeren er en god tannbørste. Slike hule bambusstammer tar mye vann. Det tar litt tid å få stammene fulle, men i landsbyen har man alltid god tid. Mye er det å snakke om også. Disse vannspannene kan en godt falle med, for alt vannet renner ikke ut med en gang. På misjonsstasjonen er det liv og røre.
Misjonæren skal ut og besøke flere landsbyer. Det er ikke veier, så han må ha bærestol. Nei, vent litt. Sa jeg ikke at du ikke måtte glemme å ta med golasen? Golasen er en diger paraply som er ypperlig å ha både mot tropesolen og troperegnet. Klimaet er såpass hardt at det er ikke rådelig for de hvite å gå lange strekninger til fots. For mye sol og for mye strev resulterer gjerne i malariafeber. Koto er på sin vante plass og sitter og tenker som vanlig på skolen. En og annen bokstav har han lært seg også. Nei, nå stikker jeg bort på skolen. Men i dag går det ikke som vanlig. På sin reise kommer misjonæren også til byen hvor Koto bor. Skolen får besøk, og det er stor stas. Misjonæren vil gjerne ha greie på hvor mange som kan lese, og om de kjenner Jesus. Men hva er det for en kar? Å, han pleier å komme hit ofte, men faren gir ham ikke lov til å begynne her. Kom og sett deg her. Men i mellomtiden skjønner oksene at ingen passer på dem, og går ned på naboens rismark. Naboene blir ikke så blide akkurat over å få fremmed kveg inn på sin eiendom. Nå skal de ta både Koto og faren. Koto får vær så god holde kveget borte fra deres eiendom. Ellers går de til bysjefen. På veien tilbake aner Koto hva som er skjedd. Far er også kommet til. Han ser heller ikke blid ut. Nei, dette lover ikke godt. Nå, hvor har du vært? Se til å få kveget inn med en gang. Misjonæren gjør klar reisesenga si, myggnettet, og lager i stand et rom hvor han kan snakke med folk. Men hva er dette for noe? Si meg, hva er det som er galt med Koto? Se her. Her har du ABC-en jeg lovte deg, Koto. Kom, la oss to snakke litt sammen. Du kan skjønne at gutten din må få lov til å gå på skole. Han må få høre om Jesus Kristus, vår Herre og Frelser. Dere går med tryllemidler som dere tror gir kraft og beskyttelse. Men vi kommer for å lære dere noe mye bedre. Hør her hva som står i denne boka om Jesus Kristus.
og det er ikke frelse i noen annen. For det er heller ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker, ved hvilket vi skal bli frelst. En dag er faren syk. Koto steller ham så godt han kan. Presten kommer innom. Nå må du søke Gud før det blir for sent. Kan du hente misjonæren? Menigheten i byen går nå på besøk til den syke. De har med seg mat og synger og ber for ham. Det er langt til misjonsstasjonen skynder seg så godt han kan. Der har kona til misjonæren det travelt med å gi syke medisiner og pleie. Du får gå til skoletomten, der finner du ham. Vi må nok ha gårde med en gang. Vi tar snarveien over elva. Men hjemme i Kotos by er faren død, og hedningenes begravelsesfest er i full gang. Folket herjer og danser med båren, og det er drikk og turing overalt. Båren bæres i sikksakk fremover for å villede åndene. Endelig kommer misjonæren. Han skynder seg opp til landsbyen. Presten forteller ham hva som er hendt. God dag, Koto. Jeg er lei for at din far er død. Men hvis du vil, kan du få bli med meg hjem til misjonsstasjonen. Der skal du få gå på skole, og du kan bo på internatet. Koto er nedtrykt over tapet av faren. Men misjonæren har tent et nytt håp i hans hjerte. Men hva med alle de andre barna på misjonsmarken? Når skal de få komme på skole og høre om Jesus Kristus?